Vi skal nå gå gjennom ordklassene preposisjoner, konjunksjoner, subjunksjoner og interjeksjoner. En preposisjon er et kort, ubøyelig ord som står foran et substantiv eller et pronomen, og som høres sammen med det. I huset, på bordet, etter klokken tre, med deg, for oss. Konjunksjoner binder sammen ord eller setninger. Konjunksjoner er og, eller, men, for, så, både og, enten eller, verken eller. Det var et stort og flott hus. Hans eller Grete? Hun leste hele dagen, men hun rakk ikke bli helt ferdig med boka. Dette var hverken snilt eller riktig gjort. Subjunksjoner innleder leddsetninger. Eksempler på subjunksjoner er fordi, at, om, hvis, når, som. Vi kom for sent fordi toget var forsinket. Hun visste at broren hadde tatt boka. Vet du om dette er giftig? Hvis du vil, kan vi danse. Når vi får lønn, skal du ut og spise tacos. Hvor er boka som jeg har bestilt? Interjeksjoner er utropsord. Au, huff, fy, søren, æsj, heia. Til interjeksjonene regner vi også svarord som ja og nei, lydhermede ord som pang, krasj, og hilsener som hallo, hei. Nei, dette var merkelig. Pang! Vi har nå sett på ordklassene preposisjoner, konjunksjoner, subjunksjoner og interjeksjoner.